Nei! Åh, han droppet til meg. Bra spilt da. Han er på høyre. Har han. Opprett midten av mappen. Nice! Kan gjøre på! Åh, pent! Pent! Hvorfor løpte du forbi meg? Det var en pistol whipped. Nice. Jeg har noen andre der nede på venstre. Ok. Åh, nice. Venstre, han er bak i den blå konteineren. Han pusher mot den hvite konteineren bak oss. I på. Ok, jeg tar skuldre, det var så jævlig deilig det. Der. Rett inn her. Nice! Nice! Woho! Vent her. Jeg trodde jeg så det i trappa jeg nå, så måtte jeg tenke, jeg bare vent litt, jeg så jo over skuldra til noen. Nei. Hæ? What the fuck? Jeg løpte inn i molotoven. Hva er poenget med å bruke flest? Ja, det er akkurat det. Nå skal jeg prøve den å ha tid på. Ok, du tok han. Jeg kom fra. Han kommer inn i spawnen vår nå. Nei! Nice! Jeg tok han på høyre. Nydelig! Oh. Ha ha!